Lesing er nøkkelen til alt. Kan du lese godt, så kommer deg opp og frem i verden. Det er bare helt grunnleggende for alt som foregår i skolen, og veldig mye i livet senere. Vi har vært veldig bevisste på å velge tekster som appellerer til elevene. Den er en veldig rik bok som inneholder mye. Det er stor variasjon både på tekstenes nivå og tematikken i tekstene. Elevene skal jobbe grundig med tekster, både skriftlig og muntlig, og bli gode lesere. Skriveglede, det kommer først og fremst når elevene opplever at de får til å skrive. Da er det ganske viktig hva man gjør i forkant av skrivingen. Vi har eksempeltekster til alle teksttypene i boka, som viser eleven hvordan den teksten kan se ut. Og så leser de mange tekster før de begynner å skrive selv. Og i tillegg så har vi skriverammer, vi har setningsstarter, vi har gode tips, tipsplakater som de kan bruke når de skal lære seg å skrive. Du får en lærerveiledning med videre forslag til arbeid med alle tekster. Så her får man egentlig det man trenger. Man trenger ikke å sitte og planlegge så veldig mye. Det skal liksom komme en pakke som gjør at ting er klart. Det er alltid en og samme bok, og at der har du egentlig det du trenger for å få til en god norskundervisning som dekker hele læreplanen.